Jeg er Alt Andreas, og jeg skal fortelle om et prosjekt som handler om to av våre største utfordringer, nemlig klimaendringer og fattige menneskers manglende tilgang til mat. Så vi trenger gode løsninger som sikrer alle mat uten at vi ødelegger jorda. Så jeg ser etter en løsning i jordbruket. Her har vi en maisåker i en tropisk jord. Så det første spørsmålet er da, hvordan redder vi klima med mais? For å bremse klimaendringene, så kan vi fange klimagass. Her har vi en maisplante som vokser seg stor ved å fange klimagassen CO2 ved hjelp av fotosyntesen. Og fra maisplante får vi selvfølgelig mais, og vi får en haug med planteavfall. Det som er hele kjernen i mitt prosjekt, er hvordan vi bedre får utnytte planteavfallet. Så det vi gjør, er å samle planteavfallet i en haug, og så tenner vi på. Og mens det fortsatt brenner, så slukker vi flammen, og da sitter jeg med forkulla planterester. Og disse forkulla planterestene kalles biokull, og det er biokull jeg jobber med. Så husk på at planten fanger klimagassen CO2 via fotosyntesen, og fra planten lager vi biokull. Så dermed har vi fanga klimagassen i biokullet, og vi har redusert klimaendringene. Så da har jeg snakka litt om klimaet, men hva med fattige menneskers manglende tilgang til mat? Jo, for å lage mer mat, så må vi se hva som skjer i jorda. Bonden gjødser åkeren for å øke planteveksten. Men et vanlig problem er at når første regnskyll kommer, så renner meste av gjødsela bare rett igjennom jorda. Dermed får planten lite effekt av den gjødselen vi putter i jorda vår. Så nå har vi dere lure på hvordan biokull kan løse dette. Men først så putter vi biokull i jorda vår. Deretter gjødser vi, som sist. Når så første regnskyll kommer, ser vi at biokull klarer å holde igjen gjødselen i jorda. Dermed øker plantenes tilgang til gjødsel, og med økt tilgang til gjødsel så får vi større plantevekst, og dermed større og saktere maiskåler. Men hvordan er det jeg jobber med biokull? Jeg ser på endringer i jorda. Så hvis vi zoomer inn, så ser vi det sorte biokullmolekylet, og så ser vi gjødselet på svak sklipper. Og jeg undersøker og analyserer biokull ved bruk av lys. Biokull vil absorbere og sende ut igjen lys, og det som er fantastisk er at det lyset biokullet sender ut igjen forteller deg mikrostruktur og egenskaper. Så dermed så kan vi lettere med denne kunnskapen produsere bedre biokull, så produserer enda mer mat. Men nå lurer du kanskje på hvordan ser en biokullåker ut i virkeligheten? Her er et bilde fra prosjektet mitt sine testfelter i Zambia i det sørlige Afrika. Her ser vi at det er to rader på sidene som biokull og store, fine, grønne maisplanter. Og i midten er en rad som ikke har fått biokull i jorda si, og det er litt mindre og gulere planter. Biokull gir større plantevekst og mer mat. Så mitt budskap i dag er at biokull er et viktig bidrag for å bremse klimaendringene. Potensielt kan biokull fange klimagass tilsvarende 100 millioner menneskers utslipp. Og det er mye klimagass, men det er ikke nok til å redde klimaet alene. Og jeg viser deg at biokull kan øke matproduksjonen, og dermed øke fattige menneskers tilgang til mat. Så biokull er et viktig bidrag for å løse dagens utfordringer. Da gjelder det bare å si takk for meg, og selvfølgelig takk for dere for å være med.